Nej, jag vill gå tillbaka till min kanal idag också. Jag måste filma med två små bilder. Eller en. Ett kamera. Eller vet. Ett kamera. Som är så där. Det är lite stilig. Och nej. Och så filmar jag med kamera och mobil. Som det. Var vanlig, så jag skulle vara först att se på Real Dennis Daily. Så ja. Corner there. This dude's just standing right out in the open. A very, very bold move. There are so many sirens outside. Open fire! Yes! Okay, good job, good job. This is good. We might actually have a fighting chance here. Woo! Okay, all right, guys, this is happening. We got this. Kill him! Go! Open fire! They don't stand a chance. Start shooting. All right. You'll never take me alive. Oh no, it feels like all the cops are here right now. You can't go for it, dude. You're gonna get killed. Ja, och så står det Agario där. Agario, bla bla bla, sån Agario. Cherry. Cherry. Ja, då må jeg gå ut her igjen. Så må jeg gå ut på play. Jeg gjør game privat. Sånn. CH. Cherry. Ja. Altså, kommer Neymar ikke drepe meg? Og så kommer Neymar kanskje drepe meg. Jeg synes sånn. Ok, jeg må litt til siden. Ok, Neymar ligger på andre plass. Seriøst! Svært. Det er gøys. Spider-Man! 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 Åh, nei! Æsj! Vekk fra det. Det skal ikke gjøre så, altså. Tredje plass, vet du. Yay! Gå sammen! Gå sammen! Ikke sånn. Det er for å bruke på denne.
Ikke 1-1-0-0-1. Nei, ikke ut. Skal. So much to remember. Okay. Jeg heter Mickey Mouse. Nå har det poppet opp hele tiden. Ja, bare prøv å splette det. Prøv å splette det. Oh, Jesus. Ok, jeg skal lete noe annet som tror at det er dritproff. I am a kid. I'm a kid. Nei, få den rare dama vekk fra meg. Skar! Ska. Okay, jeg skal sette på litt. No. YouTube. Remix. Remix. Ja, jeg kan hette The Fat Rat. Dumme reklame!
liksom liksom Take me to a place.
rar reklam. Jeg har så mange videoer, altså. Okay. Hvis dere ikke har det.
her sier jeg det. Sånn mot mobilen. Jeg er så nøye i det. Oi, det tar meg 3 minutter da. Er det gjort? Den lengste videoen jeg har hatt, det er den der. 52 minutter. Ok, se på slutten her. Send deg en livestream. Skriv i kommentarfeltet hva jeg skal gjøre med styr som har vært først. Shout out til Rufus. Husk om det er like og kommenter, og skriv hva jeg kommentarfeltet hva jeg skal gjøre med styr som har vært først. Shout out til Rufus. Husk om det er like og kommenter hva jeg skal gjøre med styr som har vært først. Husk om det er like og kommenter hva jeg skal gjøre med styr som Shit. Ara ara party. Jeg tror det der. I like hope you do the same if you want. Smile. Han er flink, han. Sensei XX. X. I can tell that they love my style. In the club we always bring a crowd. Leave a girl, she might be a while. I can see you in the corner staring, motherfucker. You take a photo. Oh no, I'm about to go, yo. Shorty dropping low to pick it up, she like the yo-yo. When I'm getting so much action, I should be sponsored by GoPro. Back with a little more Hennessy inside of my Red Solo. And I'm that crazy, man, I'm back. Baby, everybody in the club say it's track. Wavy, I get stacks daily, man, these G's don't faze me. I was about to catch a body, but the DJ saved me. I could tell that they love my style. Okay, in the club we always bring a crowd. Stop the way, yeah. Birds jumping and I hear my name. Grasping into the light.
Jag ska huska like när kommentera vad jag ska göra i sin sociala bas. Okej, först. Jag måste säga det nog. Jag ska kanske börja snacka lite mer engelsk i videon i minne. Så ja, sociala bas.